Takk. Ærede landsmøte, dirigenter. Det er en stor glede og ære for meg å stå her i dag. Takk til Ola for et knallbra innledningsforedrag. Jeg synes det er veldig bra at verdiskaping settes på dagsorden. Jeg er leder av Færder Senterparti, ingeniør innenfor kommunalteknikk og bioregionalplanlegging. Færder er en sammenslutning av Nøtterøy og Tjøme kommuner, og den var frivillig. Nøtterøy, det er, som dere kanskje vet, en blå bastion. Der har Høyre hatt makta i sammenhengen i 130 år, bortsett fra 4 år med Fremskrittspartiet. Vi fikk inn 2 kommunestyrerepresentanter nå ved ekstraordinært valg for 2 år siden, og da var det mange år siden Senterpartiet hadde hatt representanter i kommunestyret. Selv bøndene i kommunen stemmer ikke på Senterpartiet, foreløpig. Vi må også si det at vi har hatt en medlemsvekst de siste 2 ukene på 25%. Utgangspunktet var 20. Jeg får si det som Karsten Isaksen, vi er ikke innbilske, men vi har god grunn til å være det. Og jeg vil også si det er alt for få senterpartister i forhold til behovet. Så til saken. Beredskap mot global økonomisk og finansiell resesjon. Senterpartiet er tydelig på beredskap, og det synes jeg er veldig bra. Det har jeg savnet i mange år i norsk politikk. Men vi har en trussel mot oss som ikke har vært fremme noe særlig i denne forsamlingen, og det er hvis det kommer en global resesjon. Verdensøkonomien er i dag i ubalanse. Vi husker tilbake til 2008, da i oktober 2008 så var det ingen som antydet noe særlig om hva som kom til å skje i november, og i november så rakna det, og det kan skje igjen. Og vi må være forberedt på at statsinntektene våre kan bli dramatisk redusert i løpet av kort tid. Det vi må gjøre, og vi snakker om det, det er å videreutvikle et nytt internasjonalt og konkurransedyktig næringsliv for å møte globale markedsendringer. Men det å gjøre det, det tar tid. Jeg vil spesielt også påpeke behovet for bedre tilgang til profesjonell kapital for å utvikle mer miljø- og klimavennlige produkter. Er den ute? Du verden. Takk.